Velkommen tilbake, alle som en, til den neste, til det neste spillet i Månelyst-serien. Japp, etter å ha gitt opp etter for forbannades unfair platformer-skiten, så er jeg klar til å spille litt Give Up. Og dette handler spiller da om å prøve å ikke gi opp. Det er det vi skal prøve å ikke gjøre nå i dag. Yes! A new challenger, arrow keys to go. Ok, så jeg beveger han lille blå fyren her, og så skal jeg prøve å komme til målet. Enkelt, ikke sant? Ja, det skulle jeg i hvert fall tro det. Oi, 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 level 2 allerede, vet du. Og så kan man dobbelhoppe, og så ja, så fint. Det er stas det da. Altid kjekt å dobbelhoppe. Jeg vet aldri når du får bruk for det. Can you jump that high? Try jumping twice. Ja, nettopp. Yes. Level 5, her går det unna. Her går det unna, sa bryr deg. Nei. Åh. Åh, kom igjen da. Hopp nå, en gamle skrubb. Sånn ja. Åh. Det er ikke, det går ikke an å dø her engang når jeg sitter fast, liksom. Åh, kom igjen nå. Møkk. Oi, oi, oi. Blir hardere og hardere for hver gang. Uff, av meg inn. Nå ja, nå kan man dø, vet du. Oh look, places to die. How unfortunate. Ah, fuck deg heter det. Hopp. Han rører å stønne hver gang, vet du. Det er som en jokker en vegg. Riktig. Det er sånn det skal være. Sånn. Og så over her sånn. Og så hopper vi bort på hit. Nei, men hva faen. Kom igjen nå. Åh. Åh. Hvorfor gjør jeg sånn? Jeg tror faktisk ikke det kommer til å bli så mye mer enn... Skjedde det der nettopp. Ja, men jeg tror ikke det kommer til å bli så mange mer enn to episoder enn spillet her. Fordi jeg fortsetter jo der å slappe. Og og da har det seg slik at ja, da det er jo like vanskelig som når jeg slapp da. Og det kommer ikke til å bli noe blir av det, for å si det sånn. Åh. Jeg er litt sånn på The Unfair Platform nå, men her så er jeg veldig vanskelig til å få tro at jeg kommer noe lenger hvis jeg først står fast et sted. Åh, yes! Nå er vi i gang. Nå er vi i rulleren her. Går dette da? Skal vi se. Åh, nei! Nei, jeg vil... Nei! Åh, shit! Åh, nesten. Jeg skal få det til. Følg med nå. Åh, skillsetere, skillsetere! Faen, ass. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Ikke skyt sånne... hva er det her for noe? Skyt sånne Tetris-blokker på meg. Ja da, jedde! Her er vi flinke! Fy fle... Ja da, det virker rimelig det der. Har muligheter til å tro at han her har store sosiale handicap når det kommer til hopping. Ikke for å gjøre narr av sosiale handicap det, på noen mulig måte, men han her. Jeg sier det, han her. Åh, han gir meg grøsninger, ass. Se på da! Se nå, skal jeg doble oppe? Jeg doble opp langs! Åh, er det mulig å være nærmere Satan, eller? Åh, fy faen, her er det varmt. Åh, fy flade. Ja, det... Ja, den der give up... Nei, den... My grandma can double jump higher than you. If I wasn't a construct and had a grandma... Well,
If I were as robot-like as you, you would look fucking ugly. Han går jo bare rett inn i det, uten å tenke seg om. Det er mulig å bli dummere enn det her. Kom nå. Ja da. Shit, nå er det der nå. Shit. Nå vet du. Nå vet du. Oi, oi, se her. Her er det skills på gang. Her er det et eller annet på gang. Nei, jeg bare sier det. Hva faen? Han kan ikke... han tar bort starteplattformen, ja. Så døra her, så er det McShell, ass. Da er det McDoodle med en gang. Uffa meg. Det smerter meg. Åja, ikke våg å skyte meg! Åja da, sånn skal det gjøre, ass, vet du. Ikke sånn, da. Falling platforms now. This is getting better by the moment. Well, you're getting uglier by the second. Faen, ass. Nå er jeg in the zone! In the zone! In the zone! In the zone! Nå må jeg komme meg i zonen igjen. Sånn. Hopp. Dobbel hopp. Det var så vidt han kilte rumpåra min, ass. For faen. Dette er en mental forstyrrelse. Det var gangbanget. Det der ble stikt veldig fort. Jeg skal til målet der. Lega! Sånn skal det gjøres. Legg. Nei, jeg trodde jeg kunne ta snarveien. Kom igjen nå. Ja da, nå vet du. Kom igjen nå. Hopp. Sånn, ja. Det var da som bare. Nå må du skjerpe deg her, mann.